Verin na www.sosyalmedya.com telefon oturuş talancını. Vi tapt 2-0 og tre på heimavødlig i rongene godt nok, men vi finner det utrolig sverst. Next serien er vi til å håpe og råkne vi. Vi misser Einar Bartinshagen Tullia, og Sam, vi etter bandasjen som han kom inn at vi sa ut som han er veldig krydjongestandig, og det heier han kanskje at vi møter en lije der som er rolig at hendra til, vi kjønner i øsene, men da kom inn vi albumen og hakst, og vi litja, og I halde til at som var det større måneden I det. Men det røst at det last var? I halde jo vi røst akkurat det øysene. Vi kommer frem til så her 5-6 chansene som vi har vært for en liste. Og spelet var ikke så gældig. Altså, vi ikke bare vært da, selv om det var øgangsstøy, ja. Vi tar nok fortjent at det var 2-0 det, ja. Og vi møtte en bedre lige. Vi møtte en grammar lige, vi møtte en herrar lige. Og vi plattet oss under tømmene det, bokstavlig sagt. Tømme seg. Kunne vi vant et landskron og utslutt for at ikon? Ja. 12. september det. Vi hadde alle gjerne det. Vi hadde 4 hjemme disse nå, 2. oktober, 2. november. Vi hadde et landskron og utslutt hver over. Ja, takk for det. Gunnar, god svart nok ved disse nå. Jeg vet ikke, som vi alltid gjør, så hadde vi standard tror jeg vel og vet noen, men jeg tatt av få spør malene, så kan vi ikke prøve oss nok til å bære standard vel. Da har man nesten nødt til å skabe seg fremme etter, så man skal inn i dette her, og det hørte vi sverst vidt det, så hvis vi sitter fremme etter, hvis vi skal utrykke noe, så er det nok at vi skårer flere mal, altså. Og hva er tvendt av den neste dyst? Neste dyst er, tar vi samme konsept, vi må bryr oss standard vel og vet noen, og så skal vi regne få mer på sju fremme etter, altså. Vi har kåret under, altså 2-0, altså, til å kjøre flower, så vi vil gjerne ha bedre dyst, men til å kjøre flower, så helt selvsagt er det en takt av løg, altså, åpne. Du steg vel, du har de siste to dystene, har du tidskapingen oppe, Jakob Mikkelsen? Ja, men jeg tar ikke, jeg konserer med min show, Herman Lisberg, og man har viktig oppgave, og det som jeg fokuserer først på, så hittar man kommer til det kommer, altså. Ja, alt det var finanslig, klart. Altså, vi kommer alltid om for alle, ikke? Men jag hade kommit väl efter 17 år. Jag hade vill spela med räntan, tar drala och jag hade vill spela fint. Du spelade vid bandage om hötter, vad hände? Nej, det var... Jag kom med bölter, jag lägger upp av skalla och... Ja, så kom jag skalla så ett annat höt, så... Ja, ja. Så jag kom med lite hål och... Lägger vi hur svårt lagt för distan? Ja, nöjt tror jag. Det var inte säkert det som mitt planlagt aldrig. Det är lätt att spela mot dem, det är lätt att gå och köra det största där och eller text väl för det alltid. Men ja, vi rundar kvar bästa. Men nöjt är det att det var inte själva vi spelade, vi kunde själva vara nöjt att vi spelade, men nöjt är det alltid okej alltid.